Hei, velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake på zonen som du sikkert kan se. Vi står her på toppen på den lille passen min, for i dag så har jeg tenkt å starte gang med å bygge et nytt hus. Så det her kan bli veldig, veldig spennende. Så vi bare tar og starter med en eneste gang. Det blir veldig likt som det huset der, bare at det blir en... Det blir litt lengre enn huset der, det blir bare en lengre i alt chat. Det blir litt mer sånn superkomplisert, men det blir bare noe av et hus vi må være satt opp. For den har tenkt å ha en del ull og en del ting som tilhører dyr og sånn inni huset der, som jeg ikke trenger å ha nedi når jeg skal ta og lage meg en litt siste rom under bakken. Ok, så jeg skal bare ta og fylle på det her. Det var jo veldig lite plass her også, så vi får bare ta oss og finne litt plass. Kan gjøre veldig, veldig mye kult med så masse level, og vi kan gjøre veldig masse. Altså, ikke noen av dere iron bootsene her, men det kan sikkert være noe... Eller jeg kan vise hva Frostwalker er, for det, Walker er, for det, er en, det er faktisk en ganske, ganske kul enchant. Ok, skal vi se, hvor har jeg gjort av maten min? Mat, 5 stik, det var veldig, veldig lite, ja. Det var veldig lite, 64 millioner, der, nå snakker vi, vet du, nå snakker vi. Ok, så Frostwalker, det er egentlig det her, følg med nå. Hei, vi gjør det ikke. What? Ok, vi prøver nytt, Ok, sånn, der. Å nå, der fungerer det, vet du, der fungerer det. Hva er det som skjedde egentlig der? Sånn, der, ja, der kom igjen. Kanskje det er noen serverlag. Så det er i hvert fall Frostwalker vil si at det blir is under deg når det går, så det er enkelt å komme seg over. Så for eksempel si at hvis jeg for eksempel ønsker å komme over derifra til Ki for eksempel, så kan jeg bare gå her, men gjør jeg, og så begynner det å bli is, og så går jeg over. Og så blir det selvfølgelig ødelagt til slutt da, selvfølgelig. Skal vi se, men går det for et annet da, hvis jeg kan, jeg få et ødelegg her? Nei, det går ikke an til ødelegg, sånn at jeg kan ta isen her. Ok, ja ja, men da i alle fall vet jeg det, jeg synes det her er veldig, veldig kult. Hadde featherfalling, det hadde jeg ikke. Hadde jeg featherfalling her, det hadde jeg ikke. Protection IV og Death Strider hadde jeg. Death Strider gjør at jeg går rett og slett bare fortere i vannet, så... Det er det. Men i alle fall, jeg fikk testet ut Frostwalker. Jeg klarer ikke å si ordet, Frostwalker, der kan jeg si det. Ok, veldig, veldig bra. Men jeg liker Death Strider bedre egentlig. Men som sagt så kommer jeg til å lage et litt av det samme huset her. Det blir egentlig så å si nesten det samme, bare at denne skal bli en lengre, og denne blir annerledes. Så det blir ikke så veldig mye annerledes enn det. Alt sammen blir det samme, og det skal være borti her. Det skal ikke bli sånn super avansert sånn egentlig, det blir bare enkelt og rett der. 1, 2, 3, og så kan jeg bare starte på huset her, tenker jeg meg. Der, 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 der. Og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, skal vi se. Men da er det satt opp, 1, 2, 3, det skal være den her, 2, 3, der, 1, 2, 3, og der, da har vi 2, 4, 1, 2, 3. Det tror jeg her kan faktisk akkurat gå, det er helt utrolig, jeg tror faktisk det akkurat kan gå. Og det er kjempebra, fordi jeg har ikke satt opp noen andre store greier. Jeg ønsker ikke å fjerne masse for å fullføre andre ting. Så det er jeg veldig, veldig glad for. Så da er det egentlig bare å fylle inn alt det her. Og så får vi se hvor langt vi kommer. Og da er det fullført og fylt inn. Og da kan vi vel ta og starte på den plassen her. Dette skal ikke være sånn super avansert opplegg egentlig. Dette skal bare være på toet for å komme seg inn. Jeg tenkte ikke å ta sånn stener og sånn her. Jeg tenkte bare å gjøre det enkelt og greit. Og bare bygge en bitteliten veranda. Som jeg skal ta og dekorere sånn som det her. Det har ikke noe sånn fast mønster på det egentlig. Men vi får se hvordan det egentlig blir. Forhåpentligvis blir det helt greit, og det, ja, jeg kan egentlig si meg fornøyd. Det er ikke noe vanskelig å ta lagen sånn her heller, det er bare å gjøre det sånn som du selv føler for det. Egentlig, så blir det selvfølgelig en inngang her, og så blir det fences her, og så blir det masse gode snacks her bortover. Her er også en del ting her som jeg kan bare ta enkelt litt fyll inn. Litt sånn super avansert, ta bare lage noen vinduer.
Men da sier jeg meg fornøyd, da har jeg jobbet i cirka i 20 minutter med huset her allerede, så tar det ikke alt for lang tid å lage et hus som jeg lager. Jeg er i alle fall veldig fornøyd med det som det er akkurat nå, jeg kommer garantert å sette opp flere sånne her hus rundt omkring i Fredriksdalen min. Artig navn. Sammen sitt tusen takk for absolutt alle sammen som så på en tilbakemelding, har vært veldig, veldig prissatt. Så ta gjerne og klikke på en tommel opp, ta gjerne og kommenter. Gjerne kommenter, ta gjerne og abonner. Så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser brukende på skjermen nå, du finner linka i beskrivelsen. Så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.